Gratulerer med dagen. 17. mai er en viktig dag. Nasjonaldagen vår er en viktig dag i vår historie. Det er denne datoen som grunnloven vår ble vedtatt på Eidsvoll. Norge hadde vært en del av Danmark i mange, mange år, før den siste Napoleonskrigen, hvor vi var på den tapende parts side. Vi ble da tvunget ut av union med Danmark og inn i union med Sverige, som var på den vinnende parts side, og som fikk Norge da i krigsbytte. I en periode i 1814 så var det en rekke menn som samlet seg på Eidsvoll for å skrive ned grunnloven i et forsøk på å la Norge bli værende som et selvstendig land og unngå at vi gikk inn i unionen med Sverige. På 17. mai 1814 så ble også prins Christian Fredrik tronet som Norges konge, og et halvt år så hadde vi en egen konge og var et selvstendig land, helt til Sverige tvang oss inn i unionen med dem på høsten 1814. Grunnloven fra 17. mai, den ble justert nå, men ble altså godkjent inn i union med Sverige. Så grunnloven, den ble også da grunnlaget for to andre viktige datoer, 7. juni og 8. mai. På maleriet så er det Christian Magnus Falsen som står og leder møtet. Han var på mange måter da første stortingspresidenten på Eidsvoll. Han var ikke mer enn 31 år gammel, og var en av to personer som skrev utkastet til grunnloven. Fra 1890-årene så ble det en stor iver i Norge etter å komme ut av union med Sverige. Det var mange ting som skjedde på slutten av 1800-tallet som skapte en økt nasjonalisme. Det var flere store norske forfattere og malere, og det var verdensutstillingen hvor Norge fikk større plass, og norsk økonomi var også god bedring. I det hele tatt så var det slik at man ønsket i stor grad å komme seg ut av unionen og bli et selvstendig land. Christian Michelsen var statsminister i den viktigste delen her på 1905. Han var politiker i forskjellige partier, han bytta parti gjennom livet sitt. Han var opprinnelig skipsreder fra Bergen. Samtidig som Christian Michelsen hadde en veldig sentral rolle som statsminister og gjennom regjeringen var arkitekten bak stor deler av unionsoppløsningen, så var stortingspresident Carl Berner også veldig viktig i Stortinget og stortingssammenheng, for det var nå tross alt Stortinget som vedtok at vi skulle bryte ut av unionen. Dette maleriet her, det har en stor dybde, for i maleriet så ser vi altså stortingspresident Carl Berner leser opp vedtaket som Stortinget enstemmig sluttet seg bak 7. juni 1905, hvor det altså står at som følge av at kong Oscar den 2. ikke lenger klarer å fylle sine forpliktelser etter grunnloven, er han ikke lenger å anse som Norges konge. Så ser vi altså Carl Berner leser opp dette vedtaket, og i bakgrunnen så har vi altså bilder fra Riksforsamlingen på Eidsvoll, hvor da Christian Magnus Falsen leser opp grunnloven. Så grunnloven fra 1814 og 7. juni-vedtaket henger direkte sammen. Jeg sa innledningsvis at 17. mai er en viktig dato for to andre historiske datoer, 7. juni og 8. mai. Nå har jeg akkurat gjort rede for 17. mai og 7. juni, men hvorfor var også 17. mai viktig for 8. mai? Det forutsetter naturligvis at hvis vi hadde vært i union med Sverige, så hadde vi blitt behandlet på samme måte som svenskene av den tyske okkupasjonsmakten eller nazistene i Tyskland, og at tyskerne hadde latt være å okkupere Norge på samme måte som de lot være å okkupere Sverige. Men de okkuperte noen gang Norge da, fordi vi var et fritt og selvstendig land, og nå er jeg Eidsvollsgalleri på Stortinget. Dette var kontoret til den tyske øverstkommanderende i Norge. Han hadde kontorpulten sin ved det midterste vinduet, og det er antageligvis den kontorpulten der sånn som han hadde som sin kontorpult gjennom krigsårene. Og når han skulle ha besøk, så var det ganske langt å gå inn fra inngangspartiet her, så du fremmer jo ikke ditt budskap når du kommer inn døren. Du må jo gå gjennom hele salen til benken, til bordet hvor han faktisk sitter. Så man blir jo trykt ganske mye ned, og hvis han skulle trykke gjestene ekstra mye ned, så stilte han opp SS-soldater langs med korridoren hvor gjestene skulle gå inn. Da går det virkelig en kanossagang. Nå står jeg i minneshjørnet på Stortinget. Her er et minne for alle som har falt for Norge. Her på kobberplatene står skrevet inn navnet til alle som har falt under Første verdenskrig. Kobberplaten er tilsvarende de som er i Stavern i minnehallen. På veggen er en plakett til minne over alle de som falt under Andre verdenskrig. Ingen nevnt og ingen glemt.
Og til venstre så det en plakett som til minne over alle som har falt for Norge ute I internasjonale operasjoner etter 2. Verdenskrig. Så har jeg altså fastslått at 17. mai grunnloven som ble vedtatt var særdeles viktig for at vi brøt ut av unionen og 7. juni. Og så har jeg da hatt en påstand om at det at vi ble et selvstendig land gjorde at tyske styrker okkuperte oss perioden fra 40 til 45 og gjorde at også 8. mai ble en veldig viktig dato for Norge. Håper du har hatt en fin feiring og fortsatt gratulerer med dagen.